er hva du kan kalle et uheld, egentlig. Rosillefestival, tequila, skilfeire. Det er grunnen til at jeg er her. Jeg burde egentlig ha trynet mitt bak på de kondompakkene. Hva som skjer hvis du ikke bruker beskyttelse. Folks første inntrykk av meg er nok at jeg er en tøysete. Og så tar jeg uansett plass, fordi jeg snakker hele tiden. Og snakker jævlig høyt. Sikkert jævlig plagsom. Jenter er fantastisk nydelige skapninger. De burde styrt verden. Det hadde vært mye mindre jævnskap her. Jeg håper nok de som er i villaen er litt sassy. Jeg liker litt selvtillit og litt Jeg er nok veldig fucked up der. Litt mami-issues, kanskje. Jeg har masse ex, jeg håper ikke er der. Så kanskje noen jeg håper at er der. Dette kan gå rett i helvete, eller det kan gå jævlig bra. Nå er det en helt ny sesong av Ex on the Beach, som du kan strømme på Discovery+. Og du kan se meg og mine syke påfunn. Og følg på mye crazy stuff fra meg. Trykk her, inn og kikke. Jeg måtte bare. Takk!